Rodrigo, ja. Kan jeg få låne hvit? Kan du ja. Liksom ta? Oi, den! Ja. Jeg trodde du mente den jeg holdt. Det går fint. Nei! Jeg trenger blodhuset. Det som er viktig å holde arbeidsplassen sin litt sånn ryddig, sant? Yes, du kom akkurat likt. Perfekt blodhus. Akkurat den der. I dag så maler vi et veggmaleri som elevene har vært med å utvikle sammen med meg på verkstedet mitt. Vi brukte den første uken for oss å ha forskjellige tegneworkshops på verkstedet. Erfaringene som jeg har hatt med barna er det at de opplever mye glede og det å prøve ut ferdigheter som de av og til ikke har så veldig store forventninger til. I gave you a skinny cat earlier. Do you know what happened to it? I don't know. A finished cat. What do you think? Nice. Different idea, but has potential. De siste årene har vært litt sånn kjekke å bli området her, og en av de... En av de ting som jeg likte veldig godt med dette området er at det er veldig engasjert foreldre. De er nysgjerrige, de holder seg interessert i barnet sitt liv. Så jeg synes det er veldig spennende at vi får lov å komme til skolen og starte dette prosjektet. Og så litt med miljø å gjøre at vi kan egentlig ikke presse fram ideer, men vi vil at de engasjerer seg litt. Så temaet rundt denne har vært litt med miljø. Vi har tema som denne, den ensomme isbjørn, som egentlig sitter og svetter i solnedgang. Tagging er en ting som er kunst, men det er egentlig ikke lov. Det er sånn at man tegner utenom lov, og så bruker man sånne der spraygreier. Fantastisk for dem, det å se at de får til å tegne med forskjellige teknikker og... forskjellige komposisjoner, tror jeg, gir de en stor mestring som sprer seg muligens utover andre fag og livet generelt. Det vi driver med er å prøve å se om vi kan få en free wall. Det betyr at ungene kan gå noe som helst og lære seg å male. Så det er det vi prøver på dette området, vi får det til.